Jeg føler meg litt alene uten datamaskin, sånn at selv om jeg ikke skal ha noen bilder, så må jeg bare ha den med her. Nei, jeg fikk ganske enkelt anledning til å stille noen grunnleggende spørsmål I et sånn lite innspill basert på titelen Universitetet fra fag til forretning. Og da strengt tatt som et sånn hovedspørsmål I seg selv om universitetet I ferd med å bevege seg fra fag til forretning. Og mitt utkikkspunkt fra stillingen som professor I sosiologi ved NTNU, hvor mine betraktninger da delvis knyttet til erfaringer gjennom 18 år I samme stilling, men også på bakgrunn av egen forskning innenfor kunnskapsorganisasjoner, og knyttet til fellesskapsmodeller en mer sånn generisk, som en mer generisk forskningsinteresse. Og mitt innspill her kommer utvilsomt til komponiskap med mange andre ytringer en tid med store endringer I universitets- og høyskolesektoren, både hjemme og I andre land som vi har mye akademisk utveksling med. I Norge først og fremst kunnskapsdepartementets påtrykk for fusjoner I sektoren tydelige, store strukturendringer, endrer kartet I alle fall når det gjelder de ulike institusjonenes navn og forankring. Et antall universitetskonsern I ferd med å vokse fram. Men også nye ledelsesmodeller med ansatte ledere, heller enn valgte ledere, og større ekstern styrerepresentasjon brer om seg I sektoren. Og sist, men ikke minst, har I lang tid vært utviklet nye målesystem innen sektoren, som knyttet til en finansiering av sektoren, inspirert av New Public Management, hvor undervisning forstås som produksjon av studiepoeng, og forskning oppfattes som å handle om publikasjonspoeng. Så jeg vil I mitt innspill her særlig forholde meg til sistnevnte fenomen, som representerer fundamentale endringer helt inn I kjernen av akademisk arbeid og motivasjon. Som sosiolog, jeg åpenbart ikke eneste sosiologen her oppe før I dag, men som sosiolog så jeg opptatt av å forstå endringer også I en slags teoretisk forstand. Og jeg går helt tilbake til gode gamle Ferdinand Tönnies, en fra sosiologiens barndom, som utviklet to samfunnstyper, det han kalte Gemeinschaft og Gesellschaft, publisert på tysk I 1887, begreper som senere ble innlemmet også I det tyske generelle vokabularet. På norsk kan begge begrepene oversettes til samfunn, men Gemeinschaft mer å forstå som et fellesskap, mens Gesellschaft kan kanskje forstå som et selskap eller forening, jeg skal si litt mer om det etterpå. Så gemeinskap preget av fellesskap, av de varme forbindelser vi relaterer til familien, og det særlig til storfamilien eller etterfamilien, preget av nære, personlige vennskap, intimitet og kjærlighets- og troskapsbånd sentrale bindinger mellom folk. Enkeltpersoner I gemeinskap reguleres av tydelige oppfatninger om passende oppførsel og ansvar for andre medlemmer av fellesskapet, til hverandre og til selve fellesskapet som en enhet, I en form for enhet av vilje eller konsensus. Selv om Tönnies så familien som det mest perfekte uttrykket for gemeinskap, forventet også at denne formen for samfunn mer generelt kunne være basert på felles stedstilhørighet I trosamfunn, klasse eller laugsidentitet. Som kontrast beskriver Tönnies gesellschaf som en situasjon der den enkeltes egeninteresse går foran samfunnets, og hvor det sosiale I mindre grad basert på felles tro. Gesellschaft opprettholdes ved at enkeltpersoner handler på bakgrunn av sin egen interesse, som I næringslivet, hvor arbeidere, ledere og eiere bare I svært begrenset forstand deler orientering eller tro. Fabrikkarbeiderne trenger ikke å bry seg dypt og personlig for fabrikkens eier eller for produktet de lager, men der I deres egen interesse å komme på jobb for å tjene penger og dermed videreføre virksomheten og de forretningsrelasjoner som ligger til grunn. Sånn sett bygger gesellschaft samfunnet på et potensielt fiendskap hvor kolliderende, men likevel gjensidig avhengige interesser holder samfunnet sammen. Tönnies mente å se en overgang fra gemeinskapspregede til gesellskapspregede samfunn ved framveksten av det moderne samfunnet. Overgang fra storfamilier og primærnæring til kjernefamilier, urbane samfunn og industri skapte andre rammer for sosiale relasjoner. Mer instrumentelle eller forretningsmessige bindinger fortrengte de mer følelsesbaserte. Selv om Tönnies har en form for historisk forankring I sin analyse, gir begrepene mening for å forstå ulike aspekter av samfunn og hva som holder samfunn sammen, altså som parallelle forståelser av samfunn. Og også I en sektor som forskning og høyere utdanning kan begrepspar gjøres gjeldende. Universitetene har for eksempel de faglige fellesskapene I betydelig grad vært preget av gemeinskap, I den forstand at de basert på en form for omsorg for det faglige, hvor en så vesentlig funksjon som fagfellevurdering av vitenskapelige artikler gjøres på ren frivillig og ubetalt basis.
For å forstå en slik akademisk dugnadsånd, kan det være nyttig også å skule til sosiologen Alvin Goldner, amerikanske sosiologen, som i 1957 analyserte hvordan universitetenes professorer identifiserte seg med fag og disiplin, i det han kalte en kosmopolitisk, heller enn en lokal orientering. Denne orienteringen innebærer entusiasme og personlig motivasjon internt i fagene, samt tillit mellom fagfeller uavhengig av organisatorisk forankring, hvor arbeid gjøres på tvers mellom institusjoner, uten at man må følges av en form for betaling. Disiplinenes uavhengighet er mulig fordi enhver universitetsledelse vil ha tillit til at de faglige prioriteringer som fagfellesskap og vitenskapelig ansatte gjør, implisitt er gode for fag og dermed for institusjon. Sett i et merkantilt perspektiv er de ansattes fagorientering universitetenes største ressurs, fordi det utløser voldsomme mengder av engasjert arbeidskraft og initiativ med et minimum av kostbare kontrollregimer og dermed lave transaksjonskostnader. Fortsatt preger dugnadsånden kjernen i akademisk arbeid, men den er under press. Vi ser for eksempel innen medisin, hvor det vokser fram en hærskare av ekspertreviewere som får stykkevis betalt for sine artikkelvurderinger. Det er på en måte som når borettslagsdugnaden byttes ut med en profesjonell vaktmestertjeneste, som er bekvemmelig, men som bryter ned noe av det aktive lokale fellesskapet. Dette er bare ett av mange varsler om at det gemeinskapspregede kollegauniversitetet er i ferd med å svinne hen under utviklingen av et gesellskapspreget forretningsuniversitet, hvor beinhard konkurranse og økonomiske transaksjoner preger stadig flere relasjoner. I mange andre land har denne utviklingen kommet langt lenger, og en form for akademisk kapitalisme, som pekt på av Knut Kjeldstadli, vokser fram og danner grunnlaget for en form for utdanningsindustri som lever av studenters studieavgifter og ansatte som må tjene inn sin egen lønn med eksterne midler for å beholde jobben. Et særlig aktuelt problem med forretningsuniversitetet er dets voksende framtoning som instrument for business i videre forstand. Per Sandbergs forventning om næringsvennlig fiskeriforskning fra i sommer er derfor ikke et unikt problem, men snarere et symptom på en forestilling om forskning og høyere utdanning som myndigheter og sektoren selv over en periode på et par tiår har bidratt til å dyrke fram. Når ministre for stat og høyere utdanning og andre politikere en årrekke har fremmet ideen om forskning som det man skal leve av i fremtiden eller etter oljen, og når universitetsrektorer og styrer stadig sterkere betoner innovasjon og næringsutvikling som en av institusjonens mål, bygges universitetets uavhengige posisjon ned. Strategiske og næringsrettede føringer får stadig større påvirkning på universitetenes prioriteringer. Om eksempelvis humanister rettferdiggjør sin eksistens ved at økt kulturforståelse kan bidra til å selge mer til kineserne, så bidrar dette til en begrunnelse for fagene i det forretningsmessige, heller enn i et bredere samfunnsmessig krav om kritisk og uavhengig kunnskapsutvikling og formidling. Jeg er enig med Ole Petter Ottersen, rektor ved Universitetet i Oslo, som tidligere i år pekte på at den akademiske friheten må betraktes som en del av demokratiet, men jeg mener at man skal være noe forsiktig med å bruke hans begrunnelse for dette, nemlig at de store gjennombruddene sjelden kommer på bestilling. Et slikt argument om potensiell nyvinningsmulighet trengs ikke dersom man oppnår aksept for argument om akademisk frihet, kunnskapsvekst og oppegående samfunnskritikk som en grunnleggende demokratikvalitet. Og det er slike argumenter man bør jobbe med for å forankre politisk, slik jeg ser det. Men hva er det man vil risikere med forretningsuniversitetet? Er det egentlig gærent? Er det ikke bra med krav om produktivitet og effektivitet i denne sektoren? Jo da, det er det vel. Men jeg skal bruke et eget eksempel med eget fag med sosiologien, med fare for å på en måte sette mine kolleger i veldig dårlig lys. Men jeg skal for å si noe om risikoen. Mye erfaring med mye tverrvitenskapelig arbeid for eget vedkommende, som mener at denne eksempelet mitt ikke nødvendigvis beskriver bare sosiologien, men en tilstand som er i varierende grad lik i andre disipliner også. Jeg hadde i 4 år redaktørjobben for Sosiologisk Tidsskrift, som er den største, eller viktigste i alle fall, vitenskapelige kanalen for de norske sosiologimiljøene. Jeg forsøkte i den rollen å provosere frem en tydeligere kritisk diskusjon om faget, blant annet på bakgrunn av at andelen kommentarartikler hadde gått jevnt nedover i årgang etter årgang. Jeg antydet da en redaksjonell introduksjon noen hypoteser om denne utviklingen. Jeg hadde på en måte 5 sånne mulige forklaringer. Man knyttet til 1. Normalvitenskapelig tunnelsyn i bindestreksosiologiene, 2. for skarp tverrfaglig marinering, 3.
oppfatning av kritisk indre sosiologiske blikk som antiproduktiv støy i oppdragsforskningen. 4. En dominerende etterkrigsgenerasjon som hadde blitt for bortskjemt med å få syssle med 30 år gamle særinteresser. Eller var det 5. For mange yngre sosiologer som har hypnotisert av tellekantmantra om å skrive for ingen på engelsk, heller enn å lese seg mange på norsk. Hva kunne det være? Jeg var ganske sikker på at jeg kom til å tråkke på mange tær med noen av disse anslagene, men reaksjoner lot vente på seg. Så for å få bekreftet fagets nummenhet, eventuelt få noen reaksjoner, beskrev jeg i en redaksjonell introduksjon i nummeret etterpå, en ubehagelig følelse av at den norske sosiologien vasser i sin egen jevne graut av forskningsmessig middelmådighet og fantasiimpotens. Men samtidig antyder jeg et håp i den smale stis sosiologi, som i noen grad ble presentert i det samme relevante nummeret i vitenskapelige artikler, som ga håp om at faget kunne reddes fra å forvitre i en jevnt flytende bekk av intetsigende svada, forkledd som akademisk produksjon. Men min kritikk traff heller ikke noen av mine kolleger over det ganske land. Eller kanskje de klokelig innså at det ikke ville komme noe konstruktivt ut av å gå inn i en disputt, med en slags kranglete full sjømann på land av en tidsskriftsredaktør. Uansett grunn ga mangel på respons på min forsøksvise provokasjoner med en form for betenkelighet på fagets vegne som ikke bare vedrører den norske sosiologien, men også som reflekteres i faget internasjonalt. Og jeg tror at lignende undring befremmes i universitetsfagene generelt. Mitt hovedpoeng her er at den akademiske aktiviteten forsvares som produksjon ved sine tellekanter, om den akademiske aktiviteten forsvares som produksjon ved sine tellekanter, så risikerer vi å vri oppmerksomheten bort fra kritisk fagutvikling og samfunnsrelevans. Det industrielle arbeidspresset i sektoren kan tvinge bort faglig debatt og gjøre den nødvendige dugnadsjobben som referee for tidsskrifter til en bøyg man for lett fristes til å velge bort. Og spørsmålet blir da, hva retter vi vårt arbeid mot? Den amerikanske sosiologen Michael Burroway vært opptatt av det han kaller profesjonell sosiologi, som gjenspeiler aktiviteten i en sånn forskningsindustri, og setter dette opp imot blant annet offentlig sosiologi og kritisk sosiologi. Hans poeng er blant annet at den profesjonelle sosiologien, eller forskningsindustrien mer generelt, kan komme til å spise opp fagutviklingen internt i disiplinen, den uavhengige forskningen, samt den uavhengige forskningens mulighet og motivasjon til kritiske ytringer i offentligheten. Personlig er jeg privilegiert nok, fast ansatt som professor ved NTNU, til å gi blaffen i tellekanter for å bruke tid på å utvikle lærebøker og delta i offentlig debatt og seminarer som det her. Jeg kan i parentes bemerket bare si også at tellekanten min er pene nok til at hverken min leder eller jeg selv trenger å bekymre meg, og det er ikke en ubetydelig side ved det privilegiet. Men jeg er en del av et system hvor det er tendens til å plukke det vi kaller lavthengende frukt, det vil publisere resultater så snart som mulig i hvilket som helst poenggivende tidsskrift, i stedet for å tenke de litt lengre tankene for tyngre publikasjoner. Og vi må til slutt stille spørsmålet, hvordan i all verden kunne vi havne her? Kanskje har vi universitetsansatte tatt vår privilegierte uavhengighet så for gitt at vi ikke har passet godt opp på å demonstrere hvor viktig denne er for faglig kvalitet i sektoren. Har vi glemt at uavhengighet er hele premisset for universitetene som institusjon? Og har vi glemt å reflektere åpne omkring universitetets samfunnsrolle utover potensiell anvendelse og innovasjon? Om det er slik at dette uavhengighetspremisset nå på ulike vis fortrenges både innenfra og utenfra, er det mange av oss som vil kjempe for en alternativ utvikling. Og så er det viktig å argumentere for at denne avhengigheten ikke er til for at de privilegierte professorer skal ha sine hyggelige lekegriner for seg selv, men for å legge grunnlaget for at universitetene skal kunne oppfylle sin grunnleggende samfunnsrolle. Vi har på en måte kommet til et punkt hvor denne uavhengigheten eksisterer, i norsk sammenheng i alle fall, men hvor det opplevde arbeidspresset ironisk nok tvinger oss til å bruke tiden på andre ting enn å tydeliggjøre eksistensen av en slik samfunnsrolle. Ved å trekke veksler på Tønnis og Goldner, som jeg har forsøkt på her, så kan vi se hvordan de mange politisk styrte endringene rører ved universitetets fundamentale samfunnsform. En institusjonalisert gemeinskapslig faglighet og kollegialitet. En del av oss vil også gjenkjenne det her som Humboldt i modellen, som jeg ikke har på en måte dratt opp her. Men denne bærebjelken for forskning og høyere utdanning er lett å rive ned, men nærmest umulig å bygge opp. Og i beste fall er det enda ikke for sent for de norske universitetene å berge en druknende faglig styring.
Takk.